Stortingets møte lovlig satt. Ærede president, folkets representanter. Jeg hilser Stortinget velkommen til ansvarsfullt arbeid, ønsker at det må bli til gang for fedrelandet. Den 22. januar ble regjeringen utvidet med Kristelig Folkeparti. Til grunn for utvidelsen ligger den politiske plattformen partiene ble enige om på Granavolden. Plattformen beskriver regjeringens mål om å skape et bærekraftig velferdssamfunn. Skal vi lykkes, må flere komme i arbeid. Det skal bo og arbeide folk i hele landet. Da trenger vi flere arbeidsplasser og mer næringsvennlig politikk. Regjeringen vil følge opp strategien for små og mellomstore bedrifter. Regjeringen vil redusere næringslivets kostnader ved å forenkle rapportering, lover og regler.
Målet er 10 milliarder kroner i perioden 2017-2021. Regjeringen vil fortsette satsingen på forskning, infrastruktur og et skattesystem som fremmer vekst. Norge er en ledende havnasjon. Den oppdaterte havstrategien «Blå muligheter» ble lagt frem for sommeren. Regjeringen vil gjøre Norge til et laboratorium for blå næringer og grønn ferdsel til havs. Regjeringen vil legge frem en melding om den maritime politikken. Flere må kvalifiseres til de nye jobbene. Flere innvandrere må inkluderes i arbeidsmarkedet gjennom bedre integrering. Vi må også inkludere flere som står utenfor arbeidslivet av andre årsaker. Regjeringen vil styrke arbeidet med kompetansereformen «Lær hele livet» og følge opp integreringsløftet og inkluderingsdugnaden. Regjeringen vil iverksette likeverdsreform. Målet er å gjøre hverdagen enklere for familier som venter eller har barn med behov for sammensatte tjenester. Blant tiltakene er å forenkle krav til dokumentasjon for ulike hjelpemidler for å unngå unødvendig dokumentasjon ved kronisk eller medfødte tilstander. Et viktig mål i Granavolden-plattformen er å sikre at kommende generasjoner skal ha like gode muligheter som oss. Nye varmerekorder verden over, svekket naturmangfold og et klima i endring også her hjemme understreker alvoret. Norge tar sin del av ansvaret for å løse klimautfordringene. Utfordringene må løses gjennom globalt samarbeid. Vi skal nå våre klimamål i samarbeid med EU. Regjeringen vil legge til rette for fortsatt utskiftning av bilparken og følge opp handlingsplanen for grønn skipsfart. Forslaget om å åpne området til havs for vindkraft er sendt på høring. Regjeringen arbeider videre med fullskala CO2-håndtering. Det tar sikte på å fremme en sak for Stortinget i 2020 eller 2021. Internasjonalt vil regjeringen trappe opp arbeid med klimatilpasning og forebygge naturkatastrofer. Sosial bærekraft er et viktig mål i Granavolden-plattformen. Regjeringen vil beholde et samfunn med små forskjeller og tillit mellom folk. Fattigdom og utenforskap skal bekjempes. Regjeringens viktigste strategi er å få flere i arbeid. Arbeid forebygger fattigdom og utjevner sosiale forskjeller. En god skole og kunnskap er det viktigste for å skape muligheter for alle. Skolens innhold fornyes. Høsten 2020 tas nye læreplaner i bruk. Politikken som føres må støtte opp om familien og deres mulighet til å organisere sine egne liv. Regjeringen skal øke barnetrygden for de minste barna. For barn mellom 6 og 18 år vil regjeringen prøve ut en ordning med et fritidskort. Regjeringen vil innføre redusert betaling for FSO for elever på første og annet trinn fra familier med lav inntekt. Det vil fremme deltakelse og muligheter for barn som vokser opp i familier med lav inntekt. Innvandring er en viktig årsak til økt fattigdom og økte forskjeller i det norske samfunnet. Regjeringen vil videreføre en restriktiv, rettssikker og ansvarlig innvandringspolitikk. Regjeringen vil bidra til å finne løsninger for flyktninger i deres nærområder og gi beskyttelse til mennesker med reelt behov for dette. Regjeringen vil legge frem flere handlingsplaner for å styrke arbeidet mot diskriminering og hatytringer. Trygghet er et viktig mål i regjeringens politiske plattform. Trygghet skaper frihet og rom for utfoldelse. Regjeringen vil styrke beredskapen. Arbeidet med å etablere en ny redningsbase i Troms skal starte opp. Politiet i Nord-Norge skal få sivil helikopterberedskap, og det skal etableres HF-dekning i nordområdene for nødkommunikasjon.
Regjeringen vil prioritere og gjennomføre politireformen. Målet om 2 politifolk per 1000 innbyggere skal nås i 2020. Målet er en tryggere hverdag og et mer effektivt politi ved å ta i bruk ny teknologi og tilpasse innsatsen til et nytt kriminalitetsbilde. Regjeringen vil forsterke innsatsen mot kriminalitet i arbeidslivet. Regjeringen vil legge frem en ny nasjonal helse- og sykehusplan. Målet er å realisere pasienters helsetjeneste på en bærekraftig måte. Regjeringen vil følge opp reformen Leve hele livet. Leve hele livet handler om det grunnleggende som oftest svikter. Mat, aktivitet og fellesskap, helsehjelp og sammenheng i tjenestene. Regjeringen vil legge til rette for bygging av flere nye plasser i eldreomsorgen. Forpliktende internasjonalt samarbeid gjør verden tryggere og mer stabil. Verden står overfor utfordringer som er så store at ingen kan løse dem alene. De globale bærekraftsmålene er verdens og Norges veikart. Regjeringen vil støtte opp om det internasjonale samarbeidet i en tid der det er under press. Regjeringen vil arbeide med for at EØS-avtalen forblir en velfungerende ramme for Norges deltakelse i det felles europeiske markedet. Storbritannia vil etter alt å dømme forlate EU og EØS med eller uten avtale. Regjeringen har inngått avtaler som sikrer norske borgere og næringsliv så gode og forutsigbare løsninger som mulig dersom Storbritannia forlater EU uten avtale. Det arbeides også med langsiktige, permanente avtaler. Tilgang til store markeder er avgjørende for norske arbeidsplasser og norsk velferd. Regjeringen vil bevilge 1% av BNI til bistand. Innsatsen for å nå bærekraftsmålene om bekjempelse av fattigdom og sult skal styrkes. Et sterkt forsvar i en sterk allianse er avgjørende for Norges sikkerhet i en usikker tid. Regjeringen vil fortsette arbeidet med å styrke Norges forsvarsevne. Regjeringen tar sikte på å legge frem neste langtidsplan for forsvarssektoren til våren. NATO-solidariteten er bærebjelken i norsk sikkerhetspolitikk. Regjeringen vil fortsette å samarbeide nært med USA, Storbritannia, Tyskland og Frankrike og våre naboland i Norden og Baltikum. Dette samarbeidet blir stadig viktigere for å ivareta Norges sikkerhet. Regjeringen vil invitere Stortinget til et konstruktivt samarbeid for å nå disse viktige målene for det norske samfunnet. Jeg ber Gud velsigne Stortingets arbeid og erklærer Norges 164. Storting åpnet. I samsvar med grunnlova gir kongen denne meldinga til Stortinget om Noregs tilstand og styringa i tida etter sist melding. Det går godt i norsk økonomi. Veksten i fastlandsøkonomien var i fjor høyere enn den langsiktige trenden for første gang siden 2014. Etter 2016 har sysselsettinga auka og arbeidsløysa har gått ned. Arbeidsløysa er lågare enn gjennomsnittet for de siste 20 åra. 8 av 10 nye arbeidsplasser har i det siste året kommet i privat sektor. I august var den registrerte arbeidsløsa på 2,2%. Det er ventet øket kapasitetsutnytting og øket sysselsetting også i årene fremover. I 2019 har Norges Bank hevet renta 3 ganger, og renta er nå 1,5%. I september var den norske krona om lag 15% svakere enn før oljeprisen begynte å falle i 2014. Sammen med moderate lønnsoppgjør, reduserte skatter og økte investeringer
har det gitt norske bedrifter bedre konkurranseevne. I revidert nasjonalbudsjett la regjeringen opp til å bruke 238 milliarder kroner av olje- og fondsinntektene. Det svarer til 2,9% av statens pensjonsfond utlandet ved inngangen til 2019. I 2018 utgjorde verdiskapingen i petroleumssektoren 17% av Norges BNP. Statens netto kontantstrøm fra petroleumsverksemda var på 251 milliarder kroner. Statens pensjonsfond hadde en samlet markedsverdi ved utgangen av første halvår på 9414 milliarder kroner. En øke på 924 milliarder kroner fra nyttår. Det utenrikspolitiske landskapet er preget av uro og uforutsigelige forhold. Tryggingsrådet i FN er stadig det viktigste organet i verden når det gjelder internasjonal fred og sikkerhet. Norge har intensivert arbeidet for å bli valgt inn i Tryggingsrådet for 2021 og 2022. Norge har videreført innsatsen for fred og forsoning, blant annet i Venezuela. Norge leier FNs økonomiske og sosiale råd i 2019-2020. I europapolitikken legger regjeringen vekt på at EØS-avtalen skal holde frem med å være en velfungerende ramme for Norges deltaking i en felles europeiske marknad. Regjeringen har inngått og vil arbeide videre for å sikre avtaler med Storbritannia når de går ut av EU, enten det skjer med eller uten en utmeldingsavtale. Statsministeren leier FNs pådrivergruppe for bærekraftsmålene. Regjeringen jobber for at vi skal nå bærekraftsmålene nasjonalt og internasjonalt. Og regjeringen reformerer bistandsforvaltningen for at hun skal bli effektiv og gi størst mulig effekt. Regjeringen intensiverer innsatsen i utviklingspolitikken for spesielt sårbare og utsatte grupper. Og regjeringen har videre annonsert en dobling av norsk støtte til det grønne klimafondet fra 2020. Regjeringen har lagt frem en handlingsplan for arbeidet med kvinner, fred og sikkerhet. Og det humanitære budsjettet har økt med over 60% fra 2013-2019. Regjeringen har videreført arbeidet med å styrke forsvaret i tråd med langtidsplanen. I NATO har Norge bedreget til reformer som gjør alliansen bedre rustet til å sikre et kollektivt forsvar av medlemmene. Norge var vertskap for NATO-øvinga Trident Juncture i 2018. Øvinga var et konkret uttrykk for NATOs evne og vilje til å forsvare allierte. Norge deltok i militære operasjoner internasjonalt, blant annet i Mali, Afghanistan og Irak. Lønnsoppgjøret i år var et mellomoppgjør. Lønnsveksten ble noe høyere enn i de foregående årene. Fremleis står mange utenfor arbeidsmarknaden. Regjeringen har derfor tatt initiativ til en inkluderingsdugnad for å få flere i arbeid. Regjeringen og partene i arbeidslivet er enige om en ny intensjonsavtale om et mer inkluderende arbeidsliv. Etter forslag fra regjeringen ble en ny tjenesteperson for offentlig tilsette vedtatt i vår. Kommunesektoren går godt, og flere kommuner har et bedre økonomisk handlingsrom. Dette går blant annet fram at det er færre kommuner på ROBEK enn noen gang tidligere. Næringslivet i distriktet går godt, og verdier blir skapt der folk bor. Veksten skaper levende lokalsamfunn. Regjeringen vil holde fram med å forenkle regelverket og gi kommuner økt handlingsrom og større ansvar for bærekraftig samfunnsutvikling og arealbruk. Norsk næringsliv er avhengig av å kunne selge varer og tjenestene sine i andre land, og regjeringen vil føre videre arbeidet med å sikre markedstilgangen i eksisterende og i nye markeder. Norge er den nest største eksportøren av sjømat i verden. I 2018 ble eksportert sjømat fra Norge for 99 milliarder kroner. I juni ble regjeringen sin oppdaterte havstrategi lagt frem. Norge har også tatt en lederrolle i globale havspørsmål, blant annet gjennom høynivåpanelet for bærekraftig havøkonomi.
Regjeringen viderefører en stabil, langsiktig petroleumspolitikk. I 2018-runden av førhåndsdefinerte områder ble det tildelt 83 utvinningsdøyve til 33 oljeselskap. Regjeringen har sendt på høring forslag om åpning av området for havvind. Fagfornyingen for grunnskolen og de gjennomgående fagene i videregående skole er i rute. Lærernormen har vært innført høsten 2018 og blir trappet opp høsten 2019. Regjeringen holder fram satsinger på kompetanseutvikling for lærere i barnehage og i skole. Regjeringen har startet kompetansereformen «Lære hele livet». Målet er at ingen skal gå ut på dato i arbeidslivet, og at flere skal kunne stå i jobb lenger. I 2018 la regjeringen fram langtidsplanen for forskning og høyere utdanning 2019-2028, med konkrete opptrappingsplaner for teknologi, kvalitet i høyere utdanning og FoU for omstilling og fornying i næringslivet. Regjeringen lanserte høsten 2018 sin integreringsstrategi for at flere innvandrere skal delta i arbeids- og samfunnsliv. I august ble det sendt på høring et forslag om å oppheve introduksjonsloven og innføre en ny lov om integrering. Lovforslaget skal bidra til at flere innvandrere deltar i arbeidslivet. Regjeringen la i november 2018 fram den første helskapelige kulturmeldingen på 15 år. Som følge av stortingsmeldingen om mediepolitikk skal det opprettes et mediestøttebyrå, råd, og finansieringen av NRK blir laget om. Regjeringen har fått tilslutning til å etablere et lågterskeltilbud for behandling av saker om seksuell trakassering. Nærpolitireformen er den største endringen i politiet i nyere tid, og legger til rette for nye metoder og ny teknologi. Vi har alt fått politipatruljer som utfører mer politiarbeid på staden, og robuste operasjonssentraler som er viktige for beredskapen. Det er i år levert to nye politihelikopter. Et tredje helikopter blir levert i løpet av høsten. De nye helikoptera gir politiet styrkt innsatsevne. De nye helikoptera skal etter planen være fullt ut operative innan utgangen av 2020. De siste årene har det kommet om lag 200 nye politiårsverk i politiet. Regjeringen har startet kvalitetsreformen «Leve hele livet». Gode lokale løsninger skal spreies og takkes til bruk i kommunene. Regjeringen har øket tilskottsrammen for heldøgns omsorgsplasser til 2400 plasser i 2019. Siden 2013 har regjeringen lagt til rette for 15500 heldøgns omsorgsplasser, med en samlet tilsengsramme på om lag 25,5 milliarder kroner. Regjeringen startet arbeidet med likeverdsreformer. Målet er å gjøre hverdagen enklere og bedre for barn med sammensatte tjenester, både og for familien deres. I juni la regjeringen fram opptrappingsplanen for den psykiske helsa til barn og unge. Regjeringen har gjennom flere år satset på helsestasjon og skolehelsetjenester, inkludert jordmorkapasiteten i kommunene, og tallet på årsverk i tjenester har økt betraktelig. Om lag 2 millioner pasienter fikk helsehjelp ved somatiske sykehus i 2018, en oppgang på 1% fra året før. Gjennomsnittlig ventetid i spesialhelsetjenester var 59 dager i 2018, en oppgang på 2 dager fra året før. Siden 2013 har ventetidene i spesialhelsetjenester gått ned med 15 dager. Regjeringen har satt i gang et familieprosjekt for å gjøre hverdagen til barnefamilier bedre og sikre gode oppvekstvilkår. Trygge og gode familier bidrar til å styrke barns muligheter i livet. I 2019 ble barnetrygden økt for første gang på over 20 år. I tillegg ble engangsstønaden økt betydelig. Økene betyr mest for familier med låg inntekt. Arbeidet mot barnefattigdom blir prioritet. Tilskottsordninger for at barn fra vanskeligstilte familier, mellom annet kan delta i ferie- og fritidsaktiviteter, er økt med over 200 millioner siden
2014. Innsatsen mot vold og overgrep mot barn er styrkt. Satsingen på tiltakene i opptrappingsplanen mot vold og overgrep er nå på omlag 1 milliard kroner i året. Regjeringen har lagt fram forslag til en felles lov for alle trus- og livssynssamfunn. I tillegg har regjeringen lagt fram en melding om Opplysningsvesenets fond. I mai inngikk regjeringen jordbruksavtale med jordbruksorganisasjonene. Avtalen bygger under på et aktivt landbruk med et variert bruksstruktur over hele landet og gir gode rammer for en positiv inntektsutvikling. Regjeringen har også undertegnet en klimaavtale med jordbruket, der det er sett som et mål om at utslippene skal reduseres med 5 millioner tonn CO2-ekvivalenter i perioden 2021-2030. Lov om forbud mot hold av pelsdyr trådte i kraft 1. juli 2019. I 2019 åpnet den første vegstrekningen som Nye Veger AS har bygd ut, firefelts motorveg mellom Tvedestrand og Arendal. Vedlikeholdsetterslepet på riksveg ble redusert for femte året på rad. Arbeidet med jernbanereformer held fram slik at de reisende kan få et bedre togtilbud, samtidig som vi får mer jernbane for skattepengene. Stortinget ga i juni 2019 samtykke til å inngå en avtale med EU om felles oppfylling av utslippsmålene for 2030. Avtalen vil gi et føreseielig og mer offensiv ramme for norsk klimapolitikk. Regjeringen har satt i gang Klimakur 2030 for å få et oppdatert kunnskapsgrunnlag om hvordan Norge kan redusere ikke-kvotepliktige utslipp. Regjeringen la våren 2019 fram en egen handlingsplan for grønn skipsfart. Regjeringen har etablert et nullutslippsfond for næringstransport. Det er satt av 1 milliard kroner til fondet for 2019 og 2020. Deres majesteter, deres kongelige høyhet, medrepresentanter. Vi åpner i dag det 164. storting. På nytt tar folkets valgte representanter sete i denne sal for å ta fatt på de store oppgavene vi er betrodd å løse. Det gjør vi i en tid hvor troen på og tilliten til de demokratiske institusjonene fortsetter å knake i sammenføyningene mange steder. Det er lite som tyder på at den utviklingen som har uroet oss i flere år, er i ferd med å snu. Særlig urovekkende er det at troen på de demokratiske tradisjonene, de demokratiske spillereglene og deres bærende institusjoner kan se ut til å være under angrep, både ovenfra og nedenfra, i enkelte av de eldste og fremste demokratier blant oss. Heldigvis tyder valget i september på at vårt eget demokrati fortsatt er ved god helse. Valgdeltagelsen ved årets kommune- og fylkestingsvalg økte fra 2015. Det er det grunn til å glede seg over. Ikke minst i et år der vi feirer 100-årsjubileet for at fattigunderstøttede ikke lenger ble utestengt fra å bruke stemmeretten sin. Enker som behøvde hjelp for å kunne sette mat på bordet til barna sine, var ikke lenger regnet som uansvarlige borgere som måtte holdes unna valglokalene. Å bli stilt utenfor arbeidslivet som følge av ulykke eller sykdom, førte ikke lenger til at man også ble stengt ute fra demokratisk deltakelse. Det gir stoff til ettertanke at det bare er tre generasjoner siden vår egen demokratiske utvikling endelig hadde nådd det punktet der stemmeretten ble en rettighet for alle. Det er vårt ansvar som folkevalgte hver dag å forvalte de oppdragene vi har på en slik måte at befolkningen fortsatt synes det er riktig, naturlig og nødvendig å benytte seg av den retten våre forfedre kjempet frem.
For en uke siden ble jeg stilt mange spørsmål om hvordan vi arbeider på Stortinget da jeg besøkte Vadsø barneskole. En klok elev spurte meg, er det vanskelig å respektere hverandre på Stortinget? Jeg svarte som sant er, nei, det er ikke vanskelig. Spørsmålet er likevel godt. Det går rett til kjernen av noen av de utfordringene vi kan komme til å stå overfor, og som allerede har kommet til overflaten i flere land. Vi risikerer selv å bli til en fare for demokratiet hvis vi ikke klarer å vise både hverandre og de vi representerer at vårt politiske arbeid er preget av respekt. Respekt for den tilliten som er vist oss av velgerne, og respekt for at også våre politiske motstandere representerer meninger som har vunnet en rettmessig plass i denne sal gjennom valg. Vi vet at vi følges tett av velgere som også ved neste valg må kunne avgi sin stemme i overbevisning, ikke bare i håp om at de neste som blir valgt kommer til å bruke sin tid og sine krefter på de viktige tingene. På å finne løsninger på de spørsmålene som brenner i folks hverdag, som gode helsetjenester når man trenger det, for klima og miljø, og et trygt samfunn med fremtidshåp og muligheter for alle. Jeg er ikke i tvil om at det er det vi alle ønsker for det stortingsåret vi går inn i. Også barn og unge som ikke selv har stemmerett, følger oss nøye. De har brukt den kraften som ligger i retten til å heve stemmen, ja, brøle, for det de brenner for. De og andre som dem skal også tas på alvor og behandles med respekt, enten vi deler deres syn eller ikke. Det er jeg trygg på at vi også vil gjøre. Når vi igjen møtes til ansvarsfull gjerning, er det i visshet om de store oppgavene som ligger foran oss og det ansvar vi har påtatt oss. Vi samler oss i det gamle ønsket. Gud bevare kongen og fedrelandet. Oh, Father.
presidenten foreslå at Hans Majestet Kongens tale og beretningen om rikets tilstand og bestyrelse utlegges for å behandles i et senere møte i Stortinget. Stortingets møte er hevet.